Kaja Nordengen, vær så god. Det at vi bruker hjernen og bygger opp hjernen vår, gjør den mer robust. Det gjør ikke at vi ikke får hjernesykdommer. Men når, eller hvis, sånn som 30% av skjer det jo med, når den rammer oss, så tåler vi det bedre. Så hvis vi utfordrer hjernen vår gjennom livet, da vil vi bidra til å gjøre hjernen vår mer robust.